Really good. Can you take it a little lower? Okay. Okay. A little lower and 40% less power. Still dry, cool. Still. Han har tatt litt lavere nå, så har han stoppet det bunnet. Ja. Ta det han da. Snø. Ja, man ser ut som det er noe fattig. Det er jo litt å stige på den. Det var bare visst bare noe. Han begynte litt. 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 Han Det her likte ikke han. For sure. Nei. Nå får vi sånne små Really good. One more. I can try. Yeah. Good. So fit the legs.